Ok, Anniken, hvor er det du skal i dag? I dag skal jeg på Costume Awards. Ja, det skal jeg. Og nå er du ferdig sminka. Tenkte å gå sånn her. Hva er det som skjer på kostymene? Jeg vet hva, det vet jeg ikke. Jeg hørte at det var litt vin der. Vin der? Det er vin her også. Ja, her er det. Men vet du hvem som er nominert, eller hva? Nei, det er jo sånne vanlige kategorier, sånn... Årets best kledde? Ja, parfyme og butikk og... Ja. Årets verste sminket. Nei, det er bare tur. At det blir meg, da. Men neste år så blir du årets beste kledde. Ja, ikke sant? Ja. Fan, husker dere... Ok, jeg leste det. Husker dere Anniken sin kjole på Gullruten? Den var jævlig bra. Og jeg er veldig spent på hva du skal ha på i dag. Har du sett det? Nei, eller du la ut et bilde på bloggen. Ja. Men også se det på Jabba-Jay. Nå begynner jeg å snakke sånn som deg. Ja. Plutselig begynner jeg å bli Jabba-Jay-blogg. Jeg er sånn som dette her. Men jo, jeg må spørre deg, Anniken. Ja. Jeg har lest et intervju på VG. Det var skjønt sagt. At du synes han Chirag er litt kjekk. Ja, kanskje det. Kanskje det. Ja. Får vi håpe at vi møter han, da? Vi? Vi er en del av det her. Er det du eller jeg? Som, begge, begge. Hvis vi drikker nok vin, så kan det hende til om vi tør å si hei, er vi ikke det? Og Anniken har kjøpt inn bare litt vin til oss, da. Det er 3-4 liter. Før vi drar, du er litt, herregud, vi kommer til å bli så fulle. Oh my god. Snubler oss inn på... Ja, ja. Noen costume! Ja, da blir ikke mamma stått. Ja. Ja, sier jeg. Ja. Det gjør jeg. Hvis det var jeg ville gi for å bli som deg. Bli som deg, baba, bli som deg. Om du visste hva jeg ville gi for å bli som deg, din feige. Og det er så lett å være bedre i kjelle leiligheten din. Det er så lett å være bedre i kjelle leiligheten din. You look gorgeous! Er ikke en pen? Og det er outfitet. Da er Anniken ferdig på frisøren. Og vi skal til Kaja og få slitt, og så drar vi på Costume Awards.